Ja. Og med det så introduserer vi også ny video. Ni hull er spilt på Kongsvinger. Kongsvingers golfbane. Godt så som så. Rasmus 13 poeng. Meg 17 poeng. Simen 21 poeng etter ni hull. Vi skal ut på de neste ni. Følg med. Og hvis du ikke har sett den første videoen, så må du selvfølgelig se den. Front 9 på Kongsvinger. En av Norges flotteste baner. Ha det. Alright, hull 10. Par 5. Hvor langt? Vet ikke. Kanskje på skjermen. Hva som har skjedd med min Kjell Draver, må dere se første part av videoen for å se. Det er klasseslag. Uheldigvis så var det der 7. tror jeg. Hva vi har holdt på med frem til nå, får dere aldri vite. Den så jeg komme. Yes, 9. Nice. La oss ta bugen. Dette slaget her må jeg bare dele med dere. Unge Isegran kjørte tiende her borte. Kjørte utspillet her gjennom skogen. Isegran legger den til et par meter. Gå inn da. Gå inn da. Dagens nesten første birdie. Tapp inn. Easy. Easy.
fisk! Mens vi går mot de siste puttene her nå, satan jeg svettet, vet du. Det er varmt. Se på forholdet. Vi gikk tom for batteri på kamera, så det er mobilkamera som gjelder. Vi skal få med oss de siste puttene her nå. Isegran putter for par, gutta putter for noe annet. Vi ser hva som skjer. Du putter for 7. Siste putt er nå, slamp. Ja, jævla. Der ja. Bra. Brutal nedover bakke mot flagget her nå. Se her da. Yes. Putte på bugger. Det en given. Bra. Yes, Henrik putte for par her nå. Siste hølet. Se om det går hele veien. Oi, den er hard. That's what she said! Kamptreff inn. Okay. Alright. Det var det. Tung dag her på Kongsvinger. Golfmessig. Men utrolig vakre forhold. Så vi tar med oss det. Takk for at du så på. Og så ses vi neste gang. Ha det!